Hei, jeg heter Roger Pihl og norsk, som du kan høre. Og du kjenner meg kanskje. Jeg har skrevet 3 bøker om Danmarks bjerge. De er utgitt på i alt 4 forskjellige språk. Nå er jeg klar med en helt ny bok, og den handler kun om et enkelt bjerg, nemlig Himmelbjerget. Boken er en hyllest til frihet og til demokrati, til dansker og til Danmark, og alt det som skjer og har skjedd på Himmelbjerget.